Hallo, alle sammen! Herlig, herlig, herlig. Hjertelig velkommen til Plan 22. Hjertelig, hjertelig velkommen. Rop et lite hei i kommentarfeltet hvis du er på akkurat her og nå. Vi skal bruke 22 minutter til å gå gjennom Plan 22. Rett og slett din plan for et amazing liv, ikke bare i 2019, men også seinere. Er dere med her? Rop et lite hei og hallo i kommentarfeltet. Så at vi ser at vi er på. Har du ikke fått PDF-en, så skriver du bare plan 22 i kommentarfeltet, og så kommer den til deg i din messender. Men ingen fare akkurat nå. Bare heng med her, og så skal vi fule i gang med 22 punkter, kjære da. Riktig god morgen, alle sammen. Rop veldig gjerne et hei og hallo i kommentarfeltet. Jeg skal i løpet av 22 minutter fule dere gjennom en rå, rå plan som virkelig vil hjelpe deg i 2019. Ønsker du å dele liven videre, så blir jeg superglad for det. Veldig gjerne del liven, og veldig gjerne skriv delt i kommentarfeltet, sånn jeg vet at du deler liven videre. Hei og hallo til alle sammen som ticket inn. Gro, Birgitta, Elin, Randi, Anette, Birgit, Inga, Inger, Petra. Hei, hei alle sammen. Dere ser ikke meg i dag, nei. I dag er det bare presentasjon og min stemme, så dere får overleve det. OK, kjære deg. Er dere klare, alle sammen, for en amazing plan? Det her er selve gullet mitt. Det her er min million dollar plan som dere skal få av meg i dag her. Så da kjører vi i gang, kjære deg. Eh, resultat i de fjor, fire store er det ikke det vi ønsker, kjære dere. Tusen takk til alle dere som deler liven videre. Jeg setter ufattelig stor pris på det. Vi skal fjole i gang veldig veldig fort, nord, fort og gærlig. og så kan du se den her i opptak så mye du ønsker det. Selvfølgelig. Men heng med her nå. Har du skrevet Plan 22 i kommentarfeltet, så får du også den i din Messenger til odel og eie. Ja! Herlig! Mange som er klar, Hvem er klar? Klikk tommel opp hjertet -hjerte hvis du er klar å rope ut i kommentarfeltet. Resultat i, i de fire store. Det første du gjør når du skal skape din amazing plan, er å skrive ned resultatene som du ønsker deg. Selvfølgelig er det ufattelig viktig. Hvilke resultater er det du ønsker deg i kjærlighet, i helse, i jobb, i økonomi? Ønsker du å dele i kommentarfeltet noe med det, så veldig gjerne gjør det. Hva er det som du drømmer deg om? Hva er det du ønsker i 2019? Ikke bare i 2019, kjære deg, men hallo, i 2020, 2021 og 2022, osv. Fantastisk. Jeg har kunder som er på midtgarden. Hei, midtgarden! Herlig, herlig! Kommer opp etterpå. nydelig. Resultat i de fire store, så hva er det du ønsker av en kjærlighet, helsejobb og økonomi? Aller først så trenger vi å bli bevisst resultatene. Når du har blitt bevisst resultatene dine, så går du inn i nummer to, som jeg kaller for design av livet ditt. Og der er det bare en liten prikk og en Firkant rundt, det vil si at inni der så skal det stå 'mitt liv'. Og så gjør du rett og slett en brainstorming. Tusen takk til alle dere som deler så fantastisk. sett, ufattelig stor pris på det, sånn at så mange som mulig kan få muligheten til å få en rocking plan i 2019. Og det er en stor, stor dag for meg i dag. Jeg skal dele litt hvorfor etterpå. Det du gjør i punkt nummer to, er å brainstorme livet ditt, og rett og slett designe livet ditt. Noen av dere liker å lage et vision board. Hvem har laga vision board før? Tommel opp, hjerte, i hjerte. Si ifra i kommentarfeltet. Du kan lage et vision board her i nummer to. Eller du rett og slett kan bare skrive ord. Rett og slett hvordan vil du at livet ditt skal se ut? Ønsker du å reise? Vil du ha hytte på fjellet? Vil du ha kjærlighet? Mangler du kjærlighet i livet ditt? Hvordan ser helsa di ut? Hvordan trener du? Hva slags mat spiser du? Hvem er du sammen med? Hva gjør du? Rett og slett designer livet ditt fra scratch. Er ikke det fantastisk? Vi har faktisk muligheten til å gjøre det. Når du har gjort det, husk på at dette, plan 22, er jo ikke noe som du gjør her og nå. Det er noe som du laster ned, skriv ut, skriv plan 22. Hvis du ikke har fått den, så vil du få den av meg. Eh, og så utfører du den på en fantastisk kveld, eller bruker et par dager på å gjøre det. Flere som har laga vision board, det hjelper jeg å ha. vision board. Dette er slett en kollasj over det livet som du ønsker deg. Nummer tre i plan 22 er hvorfor ville jeg det her? Hva er dine grunner? Fordi de som har sterke nok grunner, er de som også kommer til å klare det. Så hvorfor ønsker du mer kjærlighet i livet ditt? Og når du går fem grunner nedover, sant, hvorfor ønsker du deg bedre helse? Jo, du har dine grunner. Tusen takk til alle dere som deler. Si gjerne fra i kommentarfeltet når du deler. Bruk å gi en liten påskjønnelse. Vi har, ikke, vi har ikke lov å ha konkurranse og på det på avdelingen, men jeg bruker å plukke ut noen og gi en liten påskjønnelse på de som deler. Så gjør gjerne det, og gjerne skriv det hvis du har lyst. yes, hva er er dine grunner grunner for å å ha en god helse når du går fem grunner nedover så så det også så mye lettere å kjenne stå støtt i hvorfor du ønsker det du ønsker. Hvorfor ønsker Hvorfor du deg den jobben? Hvorfor ønsker du deg den økonomien? Det er jo ikke pengene på kontene, men det er jo resultatet, det du kan gjøre, dine grunner. Hva er dine grunner f.eks. til å ønske deg en bedre økonomi? Hvis du ønsker deg det, veldig gjerne del i kommentarfeltet. Hva drømmer du om? Den økonomiske friheten? Eller helsa di? Hvorfor ønsker du deg bedre helse? Hva du ønsker å utføre med en bedre helse, kjære deg? Det var nummer tre. Nummer fire jeg har passion for Vet du hva, jeg har møtt mange mennesker som har det vanskelig i livet sitt, og det er en felles greie med alle sammen, de lever ikke ut fra sin passion. Når du lever ut fra din passion, kjære deg, så er det så ufattelig mye lettere å leve det livet som du er ment å leve. Så her skal du rett og slett dykke inn og jobbe med din egen passion. Brainstorme. Skrive ned hva er det du har passion for? Og hvis du er vanskelig, du syns det er vanskelig å finne ut hva du har passion for, så går du inn i hva ville du likevel gjort selv om du hadde millioner på konto? Hva ville du virkelig gjort hvis ingen andre ser deg? Hva er det du holder på med når livet ditt egentlig er crap? Hva er det du holder på med når du er i flytsonen, hva er det du stadig kommer tilbake til? Hva er det du har passion for? Har du ikke fått denne PDF-en hos meg, skriv 'plan 22' i kommentarfeltet, så popper den opp i din messenger. Så kan du printe den uten å skape deg en skikkelig plan 22 kveld. Yes, nummer fem er din visjon! Fordi at hallo De som ikke har visjon, og de kommer ikke så veldig langt, eller så lever de i hvert fall ikke lykkelige liv. Så finn den ene setninga som er din visjon. Hva er ditt fyrtårn, din fyrløp, hva er det du fyrler etter? Alle sammen burde ha ei setning som bare livet styres etter. Det er så fantastisk å ha en visjon. Min visjon er unstucking people in life and business. Så dykk inn og skap din visjon, og lev etter den. Fordi at da vil du alltid finne mening med livet ditt. Kjære deg. Tusen takk til dere som deler. Jeg setter ufattelig stor pris på det. Nummer 6. Når du har funnet ut alt dette, når du har funnet visjonen din, passion og hva du ønsker, så handler det om å begynne å skape prosjekter. Jeg ser på livet som prosjekter. Om du har jobber med selvutvikling, eller om du business, eller hva du måtte ønske, så ser jeg på livet som prosjekter. Så det du trenger å skape da, er prosjekter i de fire store. Eller i hvert fall prosjekter i de store som du ønsker å jobbe med. Er det kjærlighet, er det helse, er det er jobb, er det økonomi? Alle fire store trenger å rulle, mener jeg. Fordi at at alt påvirker hverandre Er det ikke sånn at Hvis økonomien er vanskelig, så går det utover kjærligheten. Hvis helsa våre skranter, så går det utover økonomien også, for vi orker ikke å styre og alt det her. Hei til alle nye som kommer inn, si veldig gjerne et hei og hallo i kommentarfeltet. Jeg går på speed i dag, kjære dere, fordi vi skal i løpet av 22 minutter komme oss gjennom 22 punkter. Har du ikke fått den her hos meg, skriv Plan 22 i kommentarfeltet, så hopper den opp i din messenger helt gratis. Og veldig gjerne del liven. Videre, hvis du vil at andre skal få denne rocking amazing plan, plan som jeg har skapt helt gratis til dere. Så dykk inn i prosjekter. Hvilke prosjekter er det du ønsker å jobbe med? Sølvi sier mitt motto nå er 'mitt livet nå'. Det er jo det. Det er jo i dag. Det er ikke i fortida eller i framtida. Når vi klarer å være til stede i livet og virkelig skaper det livet vi har lyst til å leve, wow, da er det amazing. Så hvilke prosjekter er det du skal gjøre i 2019? Kan vi ta en liten deling i kommentarfeltet, alle dere som er på? Hvilke prosjekter er det du ønsker å utføre i 2019? Ta en liten deling. Hva er det du ønsker å få til i 2019? Er du i gang med et eller annet prosjekt, eller er det noe prosjekt som du kjenner at Vet du hva, dette ønsker jeg faktisk å starte. Dette har jeg virkelig lyst til å få til. Fantastisk. Vi er nye 50 personer med på morgenen her klokka åtte. Det er jo helt utrolig. I love it, I love it, I love it. Sa prosjektet, Og hvordan deler jeg opp prosjektene? Jo, vet du hva, du får gull, gull, gull av meg. nå, det her er det vi sitter og jobber oppe med på Midtgard nå. Eh. Vi jobber med prosjekter, så du skaper prosjekter rett og slett i de fire store. sant? Og jeg pleier å si aldri ha mer enn tre prosjekter samtidig. sant? Hvis du skal jobbe med kjærligheten, prosjekt én, prosjekt to, prosjekt tre, gjør en beskrivelse av prosjektene dine. Jeg skal gi deg strukturen i det her, for det er faktisk ikke vanskelig. Veldig mange gjør det altfor komplisert. Så du har prosjekter i kjærlighet, du har prosjekter i helse. Prosjekt 1, prosjekt 2, prosjekt 3. Maks tre prosjekter i gangen. Ønsker du å gjøre flere prosjekter i helse f.eks.? Få prosjekt 1, 2 og 3 i gang. Og når du kjenner at det ruller, ja, så kan du ta inn flere prosjekter, men ikke ha mer enn 3. Her er masse spennende prosjekter som dukker opp her. 'Fullfør bokprosjekt bok, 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 karriere', 'Skriv og sangkor', 'Bokprosjekt kunstutstilling'. Herlig, herlig nydelig! Kjempebra. Jobbprosjekter. Hvilke jobbprosjekter er det du skal i gang med? Har du en fast jobb, skal du komme deg i jobb, eller har du din egen business? Veldig gjerne del i kommentarfeltet. Og så vil jeg si til deg økonomi! For å få opp økonomien her, hvor mange er det som er på, som ønsker seg økonomisk frihet? For å få økonomisk frihet, så trenger vi faktisk å ta tak i økonomien vår, eller hva? Og faktisk utføre noe annet enn det vi har gjort tidligere, sant? Så dykk inn, skap prosjekter som vil gi deg en annen økonomi hos deg. Så nummer syv, Ta-da-lister, Jeg elsker ta-da-lister! Ta-da-lister, Det er i stedet for to-do-lister og i stedet for prioriteringslister. Men ta-da, det er det du trenger å gjøre for å kunne si ta-da, nå har jeg fått det her til. Så lag deg en ta-da-liste til hvert eneste prosjekt du har. Jeg skal forklare deg hvorfor. Fordi. Dette er et eksempel på en ta-da-liste. Sånn du kan lage deg en ta-da-liste som er nummerert i forhold til hva du trenger å gjøre, og i hvilken rekkefølge du trenger å gjøre det. Så dette er ta-da-liste for prikk, prikk, prikk. Fyll ut det du, denne ta-da-lista gjelder for. Og så vet dere hvorfor de fleste to-do-lister ikke funker. Jeg mener at det er fordi ingen to-do-lister fooler resultatet. Så hvis du på din ta-da-liste har 'hva er dette for', 'hva er denne lista for', og 'hva er resultatet du får når du utfører, når du utfører det som er på lista di' Her sier Barbro ja til økonomisk frihet, yes til økonomisk frihet. Og for å få økonomisk frihet, trenger vi da å lage et prosjekt? Ja, vi trenger å lage et økonomisk prosjekt, og vi trenger å lage en ta-da-liste på det økonomiske prosjektet vårt. Eller så skjer det noe. Nei, sorry, det gjør ikke det. Yes og økonomisk frihet, det er gull. Så skap ta-da-lister til hvert eneste prosjekt du har. Så når du gjør det, så trenger du bare å våkne opp om morgenen, og så trenger du bare å starte på ta-da-lista di. Veldig enkelt eller hva? Mm. Vi skal dykke videre inn i det. Hvorfor det er ikke så enkelt, og hva du kan gjøre, hva du trenger å ha med deg for å klare å utføre ta-da-lista di. Du trenger selvfølgelig å ha ta-da-lista di, og du trenger å ta action på ta-da-lista di. Selvfølgelig veldig enkelt. Gjøre, gjøre, gjøre. Just do it. Bare gjør det. Ikke tenke så mye, ikke føle så mye. Bare manifestere det, og kaste deg ut og ta action. Og når du tar action, kjære deg, til de av dere som er nye som kaller Merinski plan 22 i kommentarfeltet, så får du denne PDF-en Plan hos meg helt gratis i dag. Del veldig gjerne liven videre hvis du har noen flere du kjenner ønsker å være med på det her. Nummer ni, når du tar action, kjære deg, så pass på at du tar action i det rette energifeltet. Ufattelig, ufattelig viktig. Fordi når du er i feil energifelt og tar action, da tar du action i den gamle storyen, og da vil du ikke klare å utføre det. Så pass på at du er i det rette energifeltet. Og hvis du lurer på hvordan du skal klare å være i det rette energifeltet, ja, så trenger du kanskje å bli med meg videre på det fantastisk spennende som åpnes i dag. Nummer ti er det jeg kaller for tre r Det vil si dine ritualer, dine rutiner og din repetisjon. Fordi vi mennesker er vanemennesker. Så du gjør dine ritualer og dine rutiner på samme tid. Når jeg skiller mellom ritualer og rutiner, altså ritualer er litt mer spirituelt, rutiner er mer de hverdagslige tingene som vi gjør, og vi trenger å repetere det for å få det til. Som dere skjønner, jeg snakker på inn- og utpust i dag, så du trenger bare å henge med. Og så kan du se denne liven så mye du vil. Men hvis du virkelig ønsker noe mer, hvis du virkelig ønsker å få det her til, så anbefaler jeg deg å være med meg videre hvis du ikke allerede er med. Fordi jeg har en amazing mulighet kun i dag, den 14.1.2019. Er, du å skape? Hvilke ritualer har du, hvilke rutiner skal du gjøre, og hva er det du trenger å repetere igjen og igjen og igjen og igjen for å få det her til? Fordi vi gjør gjerne det vi gjorde utenfor, uh, tidligere. OK, vi er på punkt nummer 11, og digitalt tall 11. Hvem flere er her digitalt tall 11? Skriv 11 i kommentarfeltet, si hei og hallo hvis du også er sånn uh, uh, tall-frik uh, som er, er 11, og 22, har jeg er. Og 44, og you name it. Men nummer 11 er digg. Og det vil si at det nye som jeg gjør, er å leve uten tid. Hvor mange av dere ønsker å leve uten tid? Skriv gjerne tid i kommentarfeltet igjen. Tommel, vinkel, vinkel, tommel, hjerte, hva som helst. Leve uten tid. Fokuser på å begynne å leve uten tid der du er. Nummer tolv er å skape deg en dagsplan. Skape en dagsplan som passer sammen med deg her, som er rå, som er amazing, som passer for det livet du er ment å leve. Hvis du trenger hjelp til dagsplanen, følg med videre her. Hvis du trenger hjelp med det som kommer videre her, jeg kan ikke gå i dybden i alt det her, men jeg skal gi deg de 22 punktene som jeg fokuserer på for å skape det livet som jeg lever. Jeg har fjerna all støyen i livet mitt. Jeg multitasker ikke, jeg tar ikke telefon når det er ikke er noen jeg har lyst til å snakke med, jeg ser ikke på nyheter som jeg ikke vil se på, jeg holder ikke på med ting som jeg ikke ønsker å holde på med. Hvor mange av dere har støy i livet? Helt ærlig, jeg har null støy i livet mitt. Jeg har fjerna all støy. Og vet du hva, det er amazing å leve uten støy, fordi at da kan du også leve uten tid. Og så lever jeg ikke i det jeg kaller for fireren, og det vil si all den crapa som vi ikke skal ha. Er det noen av dere som har noe crap i livet deres? At dere har frykt, dere har unnskyldninger, dere prokastinerer, dere holder på med ting som dere ikke burde holde på med, det jeg kaller jeg for fireren. Fordi at jeg gjør sånn. Nummer én, da manifesterer du. <laughs> nummer to, da um Unnskyld meg, mistet mister helt her. Nummer én, da, da puffer du deg sjøl. Pay yourself first. Jeg hopper litt tullelettere når jeg skal gire. Nummer én, da puffer du deg sjøl. Nummer to, da manifesterer du. Nummer tre, da lever du og jobber du inspirert. Nummer fire, da er du der du ikke skal være. Så når du kommer i fireren, kjære deg, så rykk tilbake til nummer én. Pay yourself first. Jeg har mer om det i en annen video. Jeg skal dele en lenke eh, veldig snart. her ok, nummer 15, spør I stedet for å si 'jeg kan ikke, jeg kan ikke, får ikke til, har ikke råd, har dårlig helse', får ikke jobben, har ikke kjærlighet', så spør deg sjøl' 'how can I?'. hvordan kan jeg gjøre Det her how can I, det endra hele livet mitt liv. Robert Kiyosaki sa 'how can I'? Hvordan kan jeg skaffe de her pengene? Og penger det er jo bare energi. Det er så ufattelig enkelt å få til, kjære deg. Så nummer 16 har jeg også med meg hvitt, og det er CS. Og det betyr at når du gjør Går for det her. når du du går for plan plan 22, eller en plan som du ønsker å skape 2019. Hvor mange av dere har tenkt å leve et amazing liv? Kan dere bare skrive amazing i kommentarfeltet. Klikk, hjertetommel, Si fra hvis du ønsker et amazing liv. Fordi at hvis du ønsker et amazing liv, så trenger du også å gå inn i det. Whatever it takes. Gjøre whatever it takes for å få det som du ønsker å få. Og du trenger også å gå inn i DCS. Decide, commit, succeed. Ta valget, forplikte deg, og så få suksessen som du ønsker deg. Hvor mange av dere er villige til å gjøre whatever it takes for å få det 2019 som du ønsker deg? Hvor mange er villige til å ta valget, til å committe deg, til å forplikte deg? For å få den suksessen som du ønsker deg. Vet du hva, kjære deg, jeg skal være helt ærlig. De aller fleste er ikke villig til å gjøre whatever it takes. De aller fleste er ikke villig til å ta valget, til å committe seg, til å forplikte seg. Og da får de heller ikke suksessen. Hvem er du? Jeg tror det er 5 eller noe sånt, ettersom jeg har lest, som er villig til å gjøre whatever it takes. Til å ta valget for å forplikte seg. For å få suksessen. De aller fleste er ikke det. Og de kommer ikke videre. Så de aller fleste, nei, de gjør ikke det. Hvis du er en av dem, hvis du er en av de fem prosentene Hvis du er en av de fem prosentene som har lyst til å forplikte deg, til å være med, til å være en del av noen ting, så heng med her, kjære deg. What everything takes DCS. De aller fleste er ikke det. Når du lever på denne måten, når du får det du ønsker deg, vet du hva? På Plan 22 så gjør du det som gir deg mening. Du kjenner at det gjør deg mening. Altså Folk sier amazing, folk vil leve et amazing liv. Når du lever et amazing liv, så gjør du også noe som gir deg mening. Sant? Det gir deg mening, det du holder på med. Her er masse hjerter, hjerter, hjerter. Herlig, herlig, herlig. I love it, I love it, I love it. Så når du lever et amazing liv, så har du også en stor, stor mening i livet ditt. Og det er utrolig å få lov å ha et meningsfullt liv. Er ikke det utrolig? eller hva? Det gir også en lykke. Du skal også, Når du jobber med en plan, så skal du skrive ned. sånn at Det her gir deg mening. Identifisere hva som gir deg mening, kjære deg. For det er forskjellig fra menneske til menneske. Skriv også ned hva som gir deg lykke. Sånn at du kjenner etter at her gir meg lykke'. 'Jeg blir lykkelig av det her. Fordi vi skal jo være lykkelige, skal vi ikke det? Fortjener vi å være lykkelige? Hvem syns vi fortjener å være lykkelige? Selvfølgelig fortjener vi å være lykkelige og ha et amazing liv. Alle sammen gjør det. Det er bare å få ræva i gir og skape det, kjære dere. Og så, for å kunne skape et amazing liv, så trenger du også å dykke litt inn i hva er du er god til. Det er Fantastisk øvelse si, ok, Det her gir meg mening. Det her gjør meg lykkelig. Det her er jeg god til. Du trenger ikke å være ekspert. men Du at, ah, vet du Du hva, jeg jeg er er litt god til til det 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 her. Det her her har lyst til å holde på med, det her er min passion. Du trenger ikke være jobb. Det kan være hobbyprosjekt. Det kan være din mening. Din livsoppgave. At du digger din faste jobb. Eller at du ikke jobber lenger, men du bare kjenner at Vet du hva? Det her har jeg lyst til å gjøre. sant? Konny sier jeg vil det, hvis jeg hadde visst hva jeg skal gjøre. Hvis du du ikke vet hva du skal gjøre, Så er det bare å henge med meg, så skal jeg guide deg med videre, sånn at du kan finne din livsoppgave. I plan 22 så står det min livsoppgave. Og hvis du er blank der, som det er her, et blankt dolk, hvis du syns det er vanskelig å fylle det ut, så trenger du i hvert fall å vurdere muligheten til å være med meg videre, sånn at du kan finne din livsoppgave hvis du har vanskelig. Hvor mange av dere som er det som syns det er vanskelig å finne livsoppgaven? Si et lite pip i kommentarfeltet. fordi Hallo, når du følger plan 22, når du gjør det på den beste måten, så er det ikke så vanskelig, kjære deg. Nummer 21, jeg manifesterer. Hva manifesterer du? Fyll ut hva du bestemmer deg for å manifestere. Send ut bestillinger. Jobb med manifestering. Du trenger ikke å tro på det. Tro på det, kjære deg. Du trenger bare å leve det. Og det siste. 22 det viktigste punktet for meg om dagen jeg endrer min frekvens. Når du endrer din frekvens, kjære deg, vet du hva, da kan du også leve et fantastisk, smashing, amazing liv. Jeg har nå fjula igjennom 22 utrolig ufattelige punkter som er mine gull, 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 gull-punkter. Har du ikke fått PDF på det, så skriver du bare plan 22 i kommentarfeltet. og så vil du få denne PDF-en med meg? Og hvis du vil vite mer, hvis du vil ha en til video, hvis du har lyst til å være med meg videre Fordi i dag, tar da, så åpner nemlig Energiskolen, kjære deg. I dag så åpner nemlig Energiskolen, og vet du hva? Jeg skal um, dele med dere uh, en uh, Skal vi se om vi uh, klarer å uh, jeg skal dele en lenke med dere hvor du, får en video til. hvor du får en video til. Hvor du kan få en ny inspirasjonsvideo. Du kan få høre videre. Mer, hva er det jeg holder på med? det? Hva er det jeg kan tilby? I kveld, nemlig klokka 20, så åpner Energiskolen. Hvis du klikker på lenken som jeg har delt her, den er på isa.no, slash es, så får du en til video på noen 20 minutter. Hvor jeg guider deg gjennom mer hva er det jeg holder på med, hvordan er det jeg jobber. Hvordan du kan få det her til. og Hvis du er kjapp nå, så kan du kan faktisk få én-til-én-jobbing med meg. Er ikke det er fantastisk? Hvis du er en av dem, det er mange som har skrevet til meg men hvordan jeg vil jobbe 1 -1 med deg, hvordan kan jeg få én-til-én med deg. Hvis du melder deg på Energiskolen i kveld før klokka 20, så får du faktisk muligheten også til å jobbe én-til-én med meg. Så i dag lanseres Energiskolen. Vi åpner i kveld klokka 20. Hvis du har lyst til å være med, så kan du faktisk være med meg et helt år. Jeg skal guide deg gjennom absolutt alt du trenger i livet ditt. Jeg mener alt. Vi endrer frekvensene dine. Vi skaper planen din. Hvordan du kan oppnå overfloden. Alt det som du ønsker deg. Klikk videre på lenken her, og så ser du neste video. Og så skynder du deg å melde deg på før dagen er omme, fordi at det som skjer nå, er helt amazing. Verden er i endring, og vi har skapt en gjeng med over 100 personer som er kjærlighetskrigere, hvor vi skaper amazing liv. Hvor vi gjør det som er utrolig fantastisk for egne liv. Og for de som er rundt oss, og for verden. Og vi skal sammen verden. Så hvis du kjenner at det her snakker til deg, klikk på lenken, les mer om Energiskolen. Meld deg på i kveld før klokka 20 fordi at vi åpner i kveld. Så det her forsvinner når dagen er om, eller før dagen er om. Før klokka 20. Sjekk det ut. Har du ikke fått PDF-ensket i Plan 22? Og så håper jeg at jeg ser deg i kveld klokka 20 når vi åpner Energiskolen. Ha det bra. Tusen takk for at du var med. Del veldig gjerne liven videre.